Det hele skjedde for lenge, lenge siden. Storbritannia kriget mot Frankrike, ledet av Napoleon. Le pony s'appelle Marquis! Angrep! Norge var ikke et eget rike på denne tiden, og lå under Danmark. Danmark-Norge hadde en krigsflåte i København som Storbritannia var redd franskmennene skulle få tak i. Derfor ville de slå til først. Får dere samme oss? Nei! Dette skal dere få svi for! Blokker norske kisten! Herlig å dra! Franskmennene gjorde som de sa og blokkerte norske kisten. Dette førte til at nordmennene kom i hungersnød, siden de ikke fikk dra til Danmark for å hente mat. Terje Wigen var en sjømann som ble tvunget til å ro over havet og hoppe i britene for å komme til Danmark og hente mat til sin sultne familie. Aha! Hvem vi har her da? Men, kom inn! Hei, kom inn! Men! Ikke noe men! Norsk, ja. Jeg har familie hjemme. Har du fadmerke? Du har fadmerke med familie, du! Ja, men... Stopp den, faen! Mavigen, nå har du vært der i 5 år. Og jeg holder mitt ord. Stikka, den jævla skogshore. Jeg, kong Karl den 13., har blitt kongen av Sverige, har blitt veldig gammel, og jeg har ingen til å arve tronen etter meg. Derfor vil jeg at du skal finne noen som kan arve tronen. Hva enn du sier, hvem skal jeg velge? Jeg har hørt om én mulig arving, Christian August fra Augustenborg. Se om du finner ham. Beklager, men Christian August er død. Pytt, pytt. Det går sikkert bra. Vi får heller spørre Napoleons general. Jean Baptiste ble han tatt død i stedet. Flott. Han er villig til å gi oss Bernadotte. Han kommer til Sverige i morgen. Velkommen til Sverige. Takk. Det er en ære å komme til Sveriges rike. Du er alltid velkommen hit. Men siden du skal ta over riket mitt, skal du leve opp navnet Karl. Merci. Jeg døper deg, Karl Johan. Mine herrer, jeg er en veldig religiøs mann, og som dere ser her, tror jeg at dette er et tegn fra Gud om at vi burde erobre Norge. Vi blir også rike, og dette er en ny fremtid for oss her i Sverige. Jeg liker tankegangen din. Tusen takk. Storbritannia og Russland vil at vi skal stå i krig mot dem, mot Frankrike. Er du villig til å ta ditt første kongelige valg? Vi gjør det. Jeg beklager, broder G, men måtte den beste vinne. Angrep!
dette? Alt vi vil ha Norge. Alt vi vil er å få Norge. Greit, greit. Dere skal få komme inn i unionen i Norge. Norge er deres. Vær så god. Oh, merci. Burde vi ikke ha dette her skriftlig? Vi vil ha det skriftlig. Resten av følget mitt er i Kiel. Og jeg reiser i morgen. Oh, flott. Da blir vi med. Etter lang tid med reising kom de endelig frem til Kiel. Danskekongen og Karl Johan møttes i retten for å underskrive kontrakten som senere ble kalt Kielfreden. Er det klart? Etter noen få justeringer så er alt klart. Kielfreden er herved vedtatt. Karl Johan hadde sendt ut kronprins Christian Fredrik som stattholder i Norge mens han var i Tyskland. Den 24. januar fikk han vite om Kielfreden. Og fikk ordre om å overgi Norge til svenskene. Og at han selv skulle tilbake til Danmark. Hva faen er det her da? Vet dere om det kanskje? Ja. Og når fikk dere vite om det da? I går ettermiddag. Her, jeg finner meg ikke i det! Faen, ta svenskene! Vi er helt enige med deg. Ja. Vi skjønner. Vet du hva? Jeg har lyst til å lage opprør i Norge. Hvem er med meg? Jeg! Bra. I februar dro Christian Fredrik og møtte landets mest innflytelsesrike menn på Eidsvoll. Han ville bli enhersker i Norge, for han hadde arverett til Kiel. Bør ikke gjøre det! Kongen i Kiel har gitt fra seg all makten til kongens trone. Og folket har nå makten. Så derfor må du være folkevalgt i Norge, så jeg synes du burde vente. Ja, jeg må jo si meg enig med deg der. Men jeg vil i hvert fall ha midlertidig makt over Norge og være konge til en ny konge og en ny regjering blir valgt. Ja. Nå kan vi avlegge ed. Herdes Norge selvstendighet og våge liv og blod. For dette elskede fædreland. I alt ble det valgt 112 representanter. Den 10. april samlet representantene seg til gudstjeneste i Eidsvoll kirke. Ja, nå vil jeg gjerne holde en liten tale for dere. Nordmenn, hellig er det kaldt der samlet eder ved fædrelandets alter. Det norske folks hu står til eder, dess utvalgte menn, at i ville vide, med visdom og samdredighet, og grunnlegge den statsforfatning av hvilket nærværende og tilkommende slekter kunne vente hell, orden og velstand innen uke. Velkommen hit, alle sammen. I dag har vi blant annet å velge en grunnlovskomité. Der skal det være 15-20 representanter, og jeg skal være lederen. Den såkalte grunnlovens far. Takk. Tusen takk. Men uansett, vi har en tidsfrist på oss. Vi burde slappe oss før Karl Johan kommer tilbake fra Kiel. Så la oss sette i gang. Hvem vil? Den 2. april var grunnloven klar. Den 17. mai 1814 ble grunnloven underskrevet etter at Norge og Sverige hadde blitt enige om diverse krav. Samme dag ble Christian Fredrik folkevalgt til konge. Til norsk konge. Norge hadde erklært seg selv fri og selvstendig med egen konge og grunnlov. Men Sverige skulle fortsatt ha Norge som belønning som takk for hjelpen i Napoleonkrigen. Norge måtte da frivillig gå i union med Sverige. Ikke snakk om dette! Nei, vi vandrer på rettferdigvis.
Men Norge har sin egen konge og grunnlov, og i Norges grunnlov så står det at vi er et selvstendig land. Uansett er Norge vårt. Jeg nekter! Du... Selv for dere, da må nok se troppene våre angripe. Dere vet godt hvem som vinner da. Jeg tror dere undervurderer oss. Vi er mye sterkere enn dere tror. Du ba om det. Svenske styrker, angrip! Stopp! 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 Nå har vi klart å forhandle med dere, men bare på våre betingelser. Ok. Ferdig. 14. august 1814 ble massekonjunksjonen undertegnet. Svenskekongen lovet å godta grunnloven. Kristian Fredrik gikk av som konge og la makten i Stortingets hender. Stortinget gikk videre til Sverige for å finpusse på de punktene unionen krevde. Karl den 14. ble ny konge 4. november. Folket mitt er drittlei å være i union med dere idioter av svensker. Unnskyld meg, men unionen har gjort til at landet deres er mye bedre enn det det var før. Ja, det er kanskje sant, men nå har vi lyst til å bli et selvstendig land. Siden da har Norge vært en selvstendig stat med unntak av årene 1940-45, da Nazi-Tyskland okkuperte Norge og ga blaffen i grunnloven.